Jürgen Klopp har holdt sin pressekonferanse før Palace-kampen på mandag. Velkommen til pausepraten fredag 12. august ved Stefan Frosse. Naby Keita og Kostas Simikas kan være tilbake mot Crystal Palace. Det bekreftet Klopp på dagens pressekonferanse. Han fikk også spørsmål om midtbanesituasjonen til Liverpool. Jeg er fornøyd med størrelsen og kvaliteten på troppen. Vi har skader og spørsmålet er hvor lenge de er ute. Det finnes flere løsninger, og en av de er på overgangsmarkedet. Det gir kun mening dersom du finner den rette spilleren, sa tyskeren. På pressekonferansen ble samarbeidet til Salah og Darwin Núñez et tema blant journalistene. De to angrepsspillerne var svært delaktige i Liverpools andre mål mot Fulham. Det er et kult samarbeid, to spillere som er bestemt på å skåre og å være i avgjørende situasjoner. Salah er i veldig god form, og Núñez finner seg godt til rette. Louis Stias manglet bare skåringen da han hadde gode muligheter, sa han på pressekonferansen. Det kan også åpne seg en mulighet for Harvey Elliott på mandag. Unggutten skrev under på en ny langtidskontrakt med klubben på torsdag. Han er en fantastisk gutt og en superspiller. Godt inn opp mot Fulham og god i preseason. Han er absolutt i tankene mine inn mot den kampen, sa Jürgen Klopp. James Pearce i The Athletic har kommet med en oppdatering rundt Liverpools avslutning på overgangsmarkedet. Journalisten forventer at det ikke kommer til å skje veldig mye på Anfield før overgangsvinduet lukker seg. I sin overgangsoppdatering fredag skriver Pearce at Liverpool fremdeles er veldig interessert i Jude Bellingham, men klubben vet at Dortmund ikke kommer til å selge han denne sommeren. Det ligger dermed an til en stille avslutning på overgangsmarkedet for de røde. Det gjelder også i spillere ut-diskusjonen. Det var forventet at Nat Phillips ville forlate klubben, som følge av stor interesse for stopperen. Han er verdsatt til 10 millioner pund, men Ibrahima Konates kneskade har ført til at de planene er satt på vent. Det gjenstår å se om det blir noe mer aktivitet før vinduet lukkes den 31. august. En midtstopper som kan forsyne ut Anfield-portene for å få mer førstelagsfotball er Sepp van den Berg. 20-åringen har spilt 4 offisielle kamper for Liverpool og imponert stort på lån i championship-klubben Preston forrige sesong. Daily Mail skriver fredag at toppklubbene Blackburn, Sheffield United, Watford og Burnley viser interesse for å låne nederlendere. Burnley-sjef Vincent Kompany fikk også spørsmål om van den Berg på sin pressekonferanse torsdag. Belgieren mener 20-åringen er en veldig god spiller, men at han helst ikke vil kommentere andre lags spillere. Det virker uansett sannsynlig at van den Berg skal bli lånt ut før overgangsvinduet stenger. Tidligere har det også blitt meldt om interesse fra tyske Bundesliga. På mandag starter endelig sesongen på Anfield for Liverpool når Crystal Palace kommer på besøk. En spiller som er svært revansjelysten etter Fulham-kampen er James Milner. Det handler om hvordan du slår tilbake, og vi har jobbet hardt på trening denne uken. Vi vil fortsette med det inn mot neste kamp. Hjemmekamper er alltid viktige, og det er det første, så vi må prøve å bygge videre på at vi har en innstilling om at Anfield er et fort, sa 36-åringen til Sky Sports. Milner var en svært skuffet mann etter Fulham-kampen. Han vil slå tilbake så fort som mulig. Vi fikk åpenbart ikke det resultatet vi ønsket i sesongens første kamp, men det er opp til oss å rette opp i det. Vi må sørge for at vi er på vårt vanlige nivå så fort som mulig, sa han. Liverpool og James Milner møter Crystal Palace på mandag klokken 21.00. Manchester City-spiller og Barcelona-linkede Bernardo Silva har vist ved flere anledninger at han ikke er Liverpools største fan. I et ferskt og langt intervju med ESPN har portugiseren igjen snakket om Citys nærmeste tittelrival. Han nevner ikke Liverpool direkte, men det er ikke vanskelig å forstå hvilke lag han sikter til. Jeg klager ikke, men jeg føler andre klubber får mye mer anerkjennelse enn City, selv om de ikke gjør det like bra. Han påpeker bl.a. at Citys titler ikke gjenspeiles i ulike kåringer på slutten av sesongene. Igjen, jeg klager ikke. Men vi har vunnet Premier League 4 ganger på 5 sesonger, men aldri vært laget med flest spillere på årets lag. Vi har ikke den beste manageren eller de beste spillerne, men likevel vinner vi. Det gir ikke mening, fortsatte han. Etter den forrige sesongen hadde Liverpool 6 representanter på sesongens lag. Manchester City hadde 3. Inne på liverpool.no kan du få et større innblikk i hva Jürgen Klopp sa på dagens pressekonferanse, situasjonen med Kevin Keller og alle de siste overgangsnyhetene fra Premier League. Du har akkurat lyttet til Pausepraten, en podcast fra Liverpools offisielle supporterklubb som gir de viktigste nyhetene fra Liverpools siste 24 timer. Podcasten blir lagt ut på alle hverdager i tiden fremover. Vi holder oss selvfølgelig helt oppdatert også på vår hjemmeside liverpool.no.